Se her, fått Hyundai Lakris Drops. Og lakris, det godterismak som ikke alle helt liker. Noen synes det kjempefint, alle sånn Og det faktisk litt sånn design på den bilen her, som vi skal se litt nærmere på. Vi på Akershus festning i Oslo for å se på den nye Ioniq 6, som for første gang på norsk jord. Hyundai Ioniq 6 har faktisk veldig sånn 30-talls streamline-inspirert design, hvis du husker det i bilene, som veldig sånn avrundet og skulle være veldig forut sin tid i forhold til luftmotstand. Og apropos luftmotstand, så har den bilen her en luftmotstandsverdi, altså CD-verdi på 0,21, og det ekstremt lav. Til sammenligning så har Ioniq 5 0,29, og det betyr at den bilen her har en rekkevidde med største batteripakke på 614 kilometer, vel å merke med bakhjulstrekk og 18-tommers felge. Den bilen vi ser på her i dag, den står på 20-tommers felge. Da mister du noen mil med rekkevidde. Det en del features her på den bilen her som veldig spesiell, som gjør at den har såpass lav luftmotstandsverdi. Blant annet, her har vi justerbar luftspjeld som åpner seg når du kjører. Og så det for første gang helt flat logo. Før så har de hatt med sånn 3D-logo i aluminium, vel å merke. Og så det integrert luftinntak her for bedre gjennomstrømning av luft og kjøling av bremser og sånn. Ser vi bakover her har vi, de innfelt akkurat nå, her har vi digitalspeil, det ekstra utstyr selvsagt, men det hjelper også for å få lavere luftmotstandsverdi. Da ser vi at de bygger ut ganske mye mindre. Og så det innfelte dørhåndtak som åpner seg automatisk når du nærmer deg bilen og skal inn. Og så ser vi bak her det det som kanskje mest diskutert med Ioniq 6. Det det her doble spoiler bak, som en sånn slags svanehale med disse pikslete lys bak her, som vi kjenner igjen fra Ioniq 5, litt i samme stil. Apropos piksler, så ser vi at de tar seg igjen her også. Ioniq 6 bruker den samme modular elbil-dedikert plattform som Ioniq 5, og de skal faktisk ha hele 22 modeller basert på samme plattform. Bilen 4,88 lang, det 20 cm lengre enn Ioniq 5, og så det 1,49 høy, så den 11 cm lavere. Så litt lengre, litt lavere enn Ioniq 5 til sammenligning. Hyundai Ioniq 6 den kommer med to forskjellige batteripakkestørrelser. En på 53 kWh og en på 77,4 kWh. Du skal kunne lade den bilen her fra 10 til 80% på 18 minutter. Og på 15 minutter så skal du kunne få 351 km ekstra rekkevidde. Med største batteripakke og firehjulstrekk og dual motor, så har den 0-100-tid på 5,1 sekunder og 325 hestekrefter og 605 newtonmeter. Så her en rimelig bra kraftpakke med firehjulstrekk og faktisk mulighet for tilhengerfeste der du kan trekke opp til 1500 kilo, så en ordentlig norgesvennlig bil for vinterstid. Som du ser når vi står litt på avstand igjen fra B-stolpen videre mot C-stolpen og utover helt mot hekken, så skråner taket nedover ganske mye, så det blir spennende å se hvordan plassen i baksetene for en voksen. Nå kan vi ta en liten titt inn i bilen. Få lov å sette oss inn her. Her design ganske likt fra Ioniq 5. Her har vi to 12-tommers displayer som går sømløst i hverandre. Den på høyre siden berøringsskjerm til alt av infotainment og betjening av bilen og slikt, og den på venstre siden instrumentdisplay til sjåføren. Her i midten så har vi det som Hyundai omtaler som flytende midtkonsol. Det jo enormt med oppbevaringsplass under her, og så har vi induksjonslading til telefon, USB-ladere der, to koppholdere, betjening til vinduet, og så har vi enda mer oppbevaring oppi her med to USB-C-ladere.
Sånn som mange andre for tiden, så satser Hyundai veldig på premiumfølelse i interiøret. Her er det utstrakt bruk av skinn og aluminiums betjeningsknapper og spaker. Og i tillegg til disse dørene som er formet, at de er designet så de går litt sånn innover med stemningslys bak, så får du utrolig bra romfølelse her inne. Foran her så merker jeg egentlig ikke at det er litt lavere tak enn i Ioniq 5. Men baki så blir det litt spennende å se om det er noe stor forskjell. Her har vi også digitale speil som sitter helt ytterst på dashbordet på hver side. Som sagt, ekstra utstyr. En annen veldig tøff feature her i Ioniq 6 som vi ikke får vist på en statisk visning, det er at lysene, altså stemningslysene i bilen, som for øvrig kan justeres i hele 4000 forskjellige farger, de endrer farge ettersom hastigheten endrer seg. Og for øvrig, en annen liten fiffig detalj, det er disse 4 prikker her på rattet som erstatter Hyundai-logoen, og de 4 prikker på morsekode, det er H, så her er morse for H, og de her er også fargebelyst, og de endrer seg og forteller litt om litt forskjellig informasjon, for eksempel batteribruk og hastighet og diverse. En annen liten fun fact, Hyundai, som veldig mange andre, er opptatt av bærekraft. Og disse gulvmattene her, de er faktisk laget av resirkulerte fiskenetting. Så tommel opp til Hyundai for å tenke sånn. Du kan også koble til 2 blåtannenheter på en gang. Og det betyr at en kan spille musikk, mens en annen har for eksempel telefonen sin koblet til bilen. Og så er det trådløs oppdatering, ikke bare av infotainment-systemet, men også sikkerhetssystemet i bilen. Så hopper vi inn i baksetene. Veldig stor døråpning, det er jo kjempepositivt. Setter vi inn her. Nå klassisk sitter bak meg selv, selvsagt. Her har jeg ekstremt god plass. Litt vanskelig å få beinet under setet, eller egentlig ikke mulig i det hele tatt. Men når jeg har såpass mye plass bak i bilen her, så er det helt innenfor. Vi har 2 USB-C-ladere her, litt oppbevaring, flatgull som vanlig. Og så er det setejustering på siden her, for de som sitter bak, så da kan du bare sitte her og moro seg med å kjøre mamma eller pappa langt fremover bilen mens du kjører. Takplass. Vet du hva? Hvis jeg sitter, altså jeg er 1,89 høy, hvis jeg sitter med hodet inn til nakkestøttet, så må jeg kjøre hoftene ganske langt ut, fordi hvis jeg kjører ryggen helt inntil, da får jeg ikke plass. Ja, jeg kan teknisk sett sitte, det går helt fint, men for å være helt ærlig, her er det ikke noe sted jeg har lyst til å sitte på langtur, da får jeg litt krum nakke. Vi har koppholder i midten her, veldig god armlene til 2 stykker. Isofix på begge sider her, 2 stykker. Foran? Nei, ikke foran. På denne utstillingsbilen her er det ikke skiluke, og Hyundai sier at de vet ikke ennå om den vil bli tilgjengelig med skiluke i fremtiden. Men det håper vi. Så går vi rundt bilen her, og så finner vi en liten knapp under her som jeg sleit litt med. Der var den rett ved siden av kameraet. Se her. Her skal det være 401 liter med bagasjeplass, så det er ikke kjempestort, men ganske dyp inni her. Nesten ikke noen plass under skjulte gulvet til noe særlig annet enn ladekabelen. Litt flimsig her, vil jeg si. Litt spesiell åpning her. Bagasjerommet blir større innover, så når du skal laste inn ting, så det blir jo litt sånn som å få en seilskip i en flaske. Så har vi 2 sånne spaker her, som vi kan felle ned baksetene med. Baksetene er delt 40-60, og her må vi løpe foran for å felle ned setene, men de går fint ned. Men det som er litt spesielt, sjekk utformingen her. Her spiser seg veldig innover, så hvis du skal laste inn for eksempel en sykkel eller andre ting som er litt bredere, så kommer du til å slite litt grann. En liten detalj som vi la merke til bak i Ioniq 6 nå nettopp,
Se her, en liten knapp for å åpne bagasjeluke, men det funker ikke i den bilen her, men kanskje det ekstra utstyr, rett og slett. Da har vi fått tatt en liten kikk på den litt utfordrende bagasjerommet her på Ioniq 6. Nå skal vi se litt på flanken, for flanken finnes både på Ioniq 6 med bakhjulstrekk og firehjulstrekk. Veldig mange biler som mister flankplassen når de har firehjulstrekk. Hvis jeg skal klare å finne åpningen der. Den bilen her har firehjulstrekk, og som du ser, her det ikke noe særlig med plass til noe mer enn kanskje du klarer å klemme en ladekabel eller et par magasin og 2 melkekartonger. Hyundai satser veldig på premiumkvalitet med Ioniq 6, og så det veldig mye utstyr som inkludert i bilen, blant annet disse Matrix-lysene som du får med alle modeller som standard. Startprisen på Hyundai Ioniq 6 det på 489 000 kroner med bakhjulstrekk og største batteripakke. Med minste batteripakke på 53 kWh, den skal vi faktisk ikke ta inn til Norge med det første. Prisen for firehjulstrekk det 30 000 kroner mer på 519 000. Så da bare gjenstår det å bestemme om du liker Ioniq 6 design eller ikke. Da får vi ta lakristesten. Litt vondt, men tror jeg begynner å like det. Både design og lakris. Den ser bedre ut i virkeligheten. Tusen takk for at du ser på. Husk å like videoen hvis du synes den var bra. Husk å abonnere. Trykk på bjellen, så får du varsel når vi kommer med nye videoer. Og har du spørsmål, skriv gjerne i kommentarfeltet. Vi prøver å lese og kanskje svare alt som vi kan. Tusen takk for at du ser på.